Etter forrige video greide jeg faktisk å lukke det her programmet, sånn at alt jeg hadde skrevet forsvant. Men jeg har lagt inn på nytt igjen. Skriblingene mine har selvfølgelig forsvunnet, men har også oppsummert det vi har kommet fram til. Vi har funksjon f av x, vi har arealfunksjon, vi har den deriverte av arealfunksjon, vi har nullpunktene til den deriverte som ga oss x lik 1 og x lik 7, og det ga oss igjen minste areal a av 1 lik 242, og største areal a av 7 lik 350, og det var jo fordi at vi hadde bunnpunkt i x lik 1, og vi hadde toppunkt i x lik 7. Det vi skal gjøre her, det er å tegne grafen til A, og kontrollere om svarene dine fra oppgave B stemmer. Det kan vi jo selvfølgelig bruke GeoGebra til, nå når vi er på den delen av eksamen der vi har lov til å bruke digitale verktøy. Så da tar vi og grafe A av x, som er lik minus x i tredje, pluss 12x i andre, minus 21x, pluss 252. Ok, så det var litt vanskelig å få med hele grafen her, så det vi kan gjøre er å trekke ned y-aksen litt. Da er det ikke en 1-til-1 koordinatsystem lenger, men vi får i hvert fall se hele grafen. Og her ser vi også det vi kom frem til i forrige video. Her ser vi at når x er lik 1, så har vi et bunnpunkt på grafen. Det var den vi fant da vi deriverte arealfunksjonen og fant nullpunktene til den. Da fant vi et bunnpunkt for x lik 1. Og vi fant et toppunkt for x lik 7. Så det vi skulle gjøre nå er å kontrollere om svarene våre fra oppgave B stemmer. Da hadde vi kommet frem til at det minste arealet vi kunne ha var for x lik 1 som ga 242. Men når vi ser på den grafen her, etter hvert som x går litt forbi 7 og videre opp mot 10 og 11 og sånn, så ser vi at den går faktisk enda lenger ned enn det punktet her. Så det forteller oss at det svaret vi kom frem til for minste verdi i forrige video, vi ser at største verdi stemmer mellom 0 og 12, så er det ikke noe punkt som ligger høyere enn det her. Men det finnes faktisk punkt som ligger lenger ned enn det bunnpunktet som vi fant. Og da må vi begynne å revurdere svaret vårt litt, for da finnes det faktisk x-verdier som gir oss et mindre areal enn 242. For eksempel så ser vi at a av 11 vil gi noe som er mindre enn 242. A av 11, det vil da bli minus 11 i tredje, pluss 12 ganger 11 i andre, minus 21 ganger 11, pluss 252, og ifølge min kalkulator, et øyeblikk, ok, det var 142, og det er jo helt klart mindre enn 242. Så vi burde kanskje revurdere her og si at det vi fant i forrige video, eller da vi gjorde forrige oppgave, det var at bunnpunktet her, det er riktig nok et lokalt bunnpunkt. Det er ikke den minste verdien på hele grafen, vi kan faktisk gå enda lenger ned, til og med når vi begrenser oss mellom 0 og 12, så har vi punkt som går lenger ned. Og vi ser at når x nærmer seg 12, så går hele arealet her faktisk mot 12. Null. Dette er jo ikke en riktig avbildning av den funksjonen, men vi kan se for oss at det faktisk er sant. Hvis det punktet P her hadde vært flyttet oppover, og kanskje havnet veldig, veldig nærme 12, så ville vi fått et rektangel som har gått noe sånn som det her. Og det har jo selvfølgelig et veldig lite areal, fordi bredda her, ettersom x nærmer seg 0, nei, sorry, ettersom x nærmer seg 12 bortover her, så vil vi få at arealet er lik bredde gange høyde. Men når denne begynner å nærme seg 12, så får vi jo at bredda går mot 0, fordi det vil nesten ikke være noe avstand mellom her. Høyda kan gå ganske langt opp, men når bredda her går mot 0, så får vi noe som ligner på 0 gange et eller annet, så da vil også arealet gå mot 0. Så det vil si at vi kan få areal som er ganske mye mindre enn 242, men vi har fortsatt det svaret at vi ikke kan få noe areal som er større enn 350, så lenge vi begrenser x mellom 0 og 12. Vi ser jo at kanskje lenge borti her, så går det, når vi går for x-verdier mindre enn 0,
så får vi areal som mye høyere, men her står det eksplisitt at x begrenset mellom 0 og 12, og derfor så det her det høyeste punktet. Så den grei, men revurder svaret at a av 1 lik 242 det minste, det det faktisk ikke. Nå har vi sånn at 12 ikke med i det intervallet. Vi ser det fordi det brukt en sånn klamme og ikke en sånn klamme. Men vi kan for eksempel drøfte a av 11,999999 og så videre. Og det vil begynne å nærme seg 0.